Ja, ok, det er ikke helt hjemmelagd, men det kan ligne litt. Velkommen til Brettspill med Takas forresten. I denne videoen her så går jeg gjennom brettspill, kortspill og andre ting som kan være gøy i sosiale sammenhenger. Og så presenterer jeg til deg og forteller til slutt hva jeg synes om det. Er dette et bra spill? Er det et dårlig spill? Er det noe for deg? Er det noe for andre? Vi får se. Denne gangen er det altså Global Mogul fra Mayfair Games som er på lista. Dette er et rent økonomisk spill. Det er derfor jeg er litt stivpyntet i dag, for det må jo se litt representabel ut i store bedriften, ikke sant? Ok. Global Mogul. Her er de kortene som er printet i sted. Og her er de kortene som er inne i spillet. Kula baksiden, men fremsiden er nesten lik. Du kan nesten ikke se forskjellen. Ok. Det ser veldig stort ut, og det er veldig stort. Og selv om spillet bare består av kort, så tar det jo hele bordet. Dette er bare med tre spillere, så hvis du legger til en til spiller, så må du ha dette brettet her. Et eller annet sted på bordet. Ok, hva har vi her for noe? Vi har et svært, svært marked, masse ressurser og masse kort. Hva gjør alt det her for noe? Ja, du trenger ikke å pugge alt, for alt står egentlig her. Dine handlinger, hva de gjør, og sluttscoring og alle dine tilgjengelige ressurser. Her er alt det du klarer å produsere når du velger den handlingen. Dette her er et action-placement-spill, altså worker placement. Du setter disse kuberne her, eller diskene, på disse handlingene, og så utfører du den handlingen. Hver handling er bare en gang, kan du kun bruke en gang, så vær forsiktig. Jeg kan ikke bruke den en gang til nå, denne runden, da må jeg vente til neste gang. Så timing er ekstremt viktig. Men kjernen i spillet ligger desidert i markedet her. Vi har to markeder. Dette her, som er på den siden, er det kommende markedet. Dette her er det nåværende markedet. Her ligger det masse kuber, ser du. Og det er de som gjør at du kan produsere ting. Har du kontroll på et marked, så får du masse poeng for det. Har du kontroll på et område, så har du poeng for det. Har du kontroll på alt, så får du poeng for det. Så får du i tillegg muligheten til å produsere masse. Du har sånne arbeidere, du har vissnipper, du kan lage tre, du kan lage olje, teknologi eller gull. Alt det kan du produsere i disse markedene her. Markedene som kommer fremover i fremtiden, de får du ikke produsert denne gangen, men neste gang så kommer de ned til de andre markedene. Og da har du kanskje endret situasjonen her. Så har du da alle disse komponentene, det er penger, og det er arbeidere, treverk, og det er masse av de komponentene, masse. De ser veldig kjedelige ut, akkurat som resten av spillet, men veldig funksjonelle. En kraftig blå farge, en kraftig grønn farge med tydelig ikon, og pengene ser sånn ut. Global Mogul is a limited action worker placement resource acquisition and opportunity management game. Det var en lang setning. Limited action, ok, det er begrenset med handlinger her. En handling gjør oss en gang, og så kan du ikke gjøre den resten av runden. Og det gir et veldig godt forsvar for de andre som kan time dette, at de kan vente til neste tur, kanskje. Eller prøv å komme foran deg, fordi du vet at du ikke kan delta eller noe sånt nå. Veldig interessant måte å gjøre det på. Neste er resource acquisition. Ja, du skal hente ressurser. Først må du ut på markedet, og så henter du ressurser. Helt riktig. And opportunity management game. Ja, du må hele tiden legge opp til fremtidige muligheter i spillet her. Det er ingen tvil om det. Og limited action, ja. Veldig, veldig gøy beskrivelse, og fryktelig tung beskrivelse. Det er veldig mye å tenke på i spillet her. Alle de tingene her har en handling for å gjøres, og alle handlingene står her, og de står beskrevet her. Vi har markedet. Vi har det kommende markedet, vi har kontrakter, vi har offentlige kontrakter, vi har bedrifter, vi har produksjon, du har venture capitalist, du har kjøp og salg, og du har hjelp av staten, og du kan få til flere agenter. Og du har bare maks 6 handlinger i løpet av spillet, eller 3 hvis ikke du har kommet langt nok til å låse opp de 3 andre. Veldig, veldig mye å tenke på her, men selvfølgelig, alt kan bare en gang, så tenk å tenke alt for langt heller, for det skal du gjøre den nå, eller skal du vente med den senere? Det er jo en enkel beslutning. Altså, husk å være før de andre spillere på brettet her. Jo flere kuber her, jo bedre, men du har begrensende kuber. De kuberne her heter agenter, mye kulere navn. Og de er jo veldig begrensende, men du må bruke agentene til å sette dem ut her og representere det ut på markedet. Og det er veldig tematisk riktig. Og det er selvfølgelig begrenset av dem. Så trenger du en agent et annet sted, og du ikke har flere tilgjengelige, jeg må hente fra et annet sted. Du må offre deg i markedet for å kunne bruke de andre steder, og det må du gjøre i løpet av spillet. Du kan også låse opp flere agenter hvis du vil. Det som er litt kult er at du har forskjellige typer markeder og kontakter. Du har privatkontakter, og du har offentlige kontakter. Når du tar en privatkontakt, så er det ingen som kan blande seg inn i det, for du snakker med bedriften direkte, og du ordner det du har. Offentlige derimot, da må du selvfølgelig snakke med det offentlige, og de må gå ut med dette tilbudet til flere aksjører.
Og da må du som en aktør by på å få tak i den kontrakten her, som gir deg poenget til slutt. Disse her gir deg fordeler senere. Hvis du har flere ferdige kontrakter fra før, når du får en ny, så fortjener du på det. Men det er ikke lett, for det er mye konkurranse om dette her, for de gir gode penger. Og den som har flest av hver type kontrakt i slutt av spillet, den får litt bonuspoeng. Men det er en ting som jeg ikke klarer å se vekk ifra, og det er utseende på spillet. Det er triste, grå kort, og triste sånne markører. De er riktig nok funksjonelle, men det er sånn du kan sovne. Øynene tørker ut mens jeg spiller til spillet her. Ok, hvis du liker økonomiske spill, så er det kanskje ikke dette her du bryr deg om utseendemessig. Men for meg som ikke er sånn sinnssykt glad i økonomiske spill, men liker godt spill, for det er et godt spill her, altså, jeg må ikke misforstå meg, så klarer jeg ikke å se forbi komponentene her. Det er, jeg lurer på hva jeg tenkte på for noe egentlig når de lagde dette spillet her. Alt virker som en prototype. De lappene her er kjempeenkle, og jo, ja, igjen funksjonelle, men det finnes andre spill som er pene og funksjonelle. Mage Knight for eksempel, eller Eclipse. Veldig pene spill, veldig funksjonelle, og veldig bra spill. Så, hva ender dommen av Global Mogul? Global Mogul, det er et rent økonomisk spill. Det er etter min mening bedre enn funkeslag, eller Progress som heter. I Progress gjør du den samme handlingen om igjen, om igjen, om igjen. Og her har du masse handlinger å være mellom, og du kan ikke gjøre de om igjen, før neste runde i spillet. Så du må alltid tenke litt på hvilke actions du skal velge, eller handlinger du skal velge. Og så må du også se på hva de andre spillene dine har for noe. For jeg skjønner det med utseende. Hvis du skal se over bordet på spilleren på andre siden av bordet, så er det viktig å vite hva han har disponibelt, og hva han har gjort. For det, dine handlinger blir veldig påvirket av hva de gjør. Altså, det er mye interaksjon her. Førstemann til mølla, og hvis du kommer litt etterpå, så har du tapt sjansen, kanskje. Eller det kan selvfølgelig være at det kommer nye sjanser. Men det er ikke sånn at hvis du tar en kontakt, så kommer en ny kontakt med en gang. Nei, du må vente til neste runde. Og på den måten så er det ikke flaks involvert på den måten. Du må bare hele tiden være forberedt på at muligheter kan komme med disse kortene som trekkes opp, men samtidig så må du også være med her og nå. Hvis du går dårlig rundt det, så sitter du gjerne fort igjen etterkant. Jeg ser ikke særlig store sånn, innhentingsmekanismen her. Ok da, du har en handling tilgjengelig. Så hvis de tre andre spillere i firemannsspill har gjort en offentlig kontrakt, så kan du ta en kontrakt gratis uten å få noen reaksjon mot det. Mest sannsynlig da, hvis ingen har en bedrift som kan påvirker dette her på en måte. Fordi du har bedrifter som endrer effekten, eller endrer reglene i spillet på dine vegne. Eller din fordel. Så Global Mogul er et fryktelig trist spill å se på, men det er et ganske interessant spill å spille. Så hvis du liker økonomisk spill, så vær så god, prøv dette her. Selv om du bare prøver å gå forbi utseendet. Ellers, så, tja. Det kan være verdt å gi deg en sjanse, uansett i hvert fall. Så jeg synes det var et gøy spill, absolutt. Det finnes også regler for solospill, altså spill alene, og da spiller mot en terning, egentlig. Så jeg har ikke helt satt meg inn i den, siden det er så mye flaks involvert som det. Men altså, Global Mogul fra Mayfair Games, det er absolutt verdt å prøve.